Sitter du på samme sted, Bjørton? Jeg kom litt lenger tilbake igjen. Jeg falt av litt her. Døren åpen igjen, eller hva? Jeg ser deg, jeg holdt deg på det på rett foran. Han har kikket på feil dør, så døren er fortsatt åpen. Aldri vært lukket. Ok, men det er fortsatt player i basen. Ja. Ja. Og han tror hun er i den barracken som er rett til venstre for oss nå. Ja, den er alle brakka. Ok. Men han forsvant tilbake av treet, så vi sprang litt tilbake enn det ikke satt han siden. Nei, så grabba igjen. Jeg har lyst til å trekke opp til trappa der, jeg. Hva tenker du om det? Ja, det er gjerde rundt her, så må vi hoppe, og det hører han definitivt. Ja, det driter jeg. Der, han står på vei til double green. Han er springet fort nå. Han er i den vaktbua, i andre siden fra der dere er. Jeg legger den, ja. Springer mot double green. Nå er han bak på double green for mens jeg ser seg. Ser du? Oi, han så meg. Sikker? Hvor langt er det ned? Kom. Jeg ser den, ser den. Vent. Ja. Jeg går ut. 3, 2, 1. Han gikk andre veien. Han er inne her. Ha det. Nydelig. Det greide jeg å være tøff nok til ikke å skyte.